Vekslingene står i fokus under oppvarminga til dagens øvelse, som er 3 ganger 100 meter stafett. Altså, ikke drive og kile, men slå den. Nei, ikke så hardt, Knut. Ikke så hardt, selvfølgelig. Ikke riktig, kan vi ikke ha, faen. Første man må vite om stafett er jo at stafett er stafett. Det er mange som liksom tar feil av stafett og andre ting, men det er faktisk bare stafett som er det. Jeg er bekymret for den svingen. Og Atle kalles for stafett-Atle. For han er dårlig på 100 meter, men når han løper stafett, da er han god. Da skjerper han seg. Ja, for det, han, når han ser at den her skal gis til han foran, så blir han helt manisk. Du sier det, gi denne pinnen, sier du. Ja, gi pinnen. Det er en dynamit. Så da gir jeg den til. Nei, ikke gå den veien da. Vi skal jo den veien, skal vi ikke? Den veien? Ja, at vi gjør riktig. Ok. Nei, og nedenfra opp. Ja, så du løper jo nedenfra sånn. Nedenfra opp. Ja. Knut i sporten, han er farlig. Han er seig. Ja, han er Ja, men han surner på grunn av han har så tynne bein. Han røyker bein. Han bare én blodåre i beina. Jeg skal få lov til å begynne. For jeg er eksplosiv når jeg først setter i gang. Men så dabber jeg ganske fort. Og så har jeg så dårlig koordinasjonsevne, så det å ta imot ting mens jeg løper, det tror jeg ikke skal prøve på. Det kan avlevere. Men så er det høne med melkesyre. Hun der. Vinneren. Bare i blodet. Konkurranseinstinkt. Jeg er jo helt, jeg er jo så elendig tragisk til å løpe fort at jeg... Nei, Jon, ikke klandre deg selv. Jo, jeg klandrer meg. Du løper fortere enn mange 50 år gamle menn. Jeg er ikke 50, jeg er 40. Nei, men jeg sier du løper fortere enn mange 50 år gamle menn. Ja. Så får vi se hvor eksplosiv Øystein Bakke er i bane 1, for Løvebakken. Vi har sporten i bane 2, vi har Tim Antonsen i bane 3, og vi har Nytt på Nytt i bane 4. Fin start på hele feltet, særlig på Knut Nesbø og sporten i rød trøye, som tar kraftig inn på både Bård Tufte og Knut Nærum. Og frem til veksling så er det Anne Rimmen som venter på pinnen fra Knut Nesbø. Det blir kluss i vekslingen, ser vi. Og Tim Antonsen, de passerer, mens sporten ligger på en annen plass. Og det er Linn Skåber i gul trøye på tredje, mens Løvebakken er... på en desidert siste plass i det der 100 meter igjen, og Harald Eie. Han kan nærmest bare jogge inn til seier her for Team Antonsen. Ingrid Stenvold gjør en kjempefin siste etappe, men det er for langt frem til Harald Eie, som kan ta imot publikums hyllest. Seier til Eie og hans lag. Det er annen plass til sporten i rød trøye. Jon Almås på tredje, og Løvebakken på en fjerde plass. Jeg har jobbet så mange år. Så er det der godt. Men jeg først fikk den og fikk opp farta, så snudde jeg med 30 meter, og så sa jeg at dette går jo, dette ordner seg. Jeg er mest opptatt av veksling av dere to imellom. Hva skjedde dere? Det skjedde det at det sto en sånn funksjonær der før, som jeg spurte litt om råd. Hun, spesielt om når jeg burde begynne å løpe. Fikk beskjed om at jeg burde gjøre det der og der. Så jeg satte i gang, og så hører jeg bare bak meg. Vent, Anne! Vent! Etter ca. 10 meter da, for å løfte av blikket, så ser jeg en rød trøye som allerede er i gang. Da tenker jeg at nei, Anne, så fort går det ikke. Harald trener jo hele tiden. Jeg spurte hvis det hadde kommet deilig kjeks til alle sammen. Harald kan ikke spise før han skal løpe. Jeg mener, ikke sant? Så vi lever jo mer normalt da, og da må du komme på en tredjeplass. Men det blir gøyere da. Vi har ingen jenter på laget, vi. Det er vår taktikk. Det er jo 100 meter, man. Det er jo langt å løpe, altså. Og jeg var fortsatt i bevegelse da jeg kom der og leverte pinnen til Karis. Jeg er kjempefornøyd. Jeg skjønner ikke hva dere klager over, altså. Team Antonsen tar litt inn på sporten i sammendraget, der sporten leder fremdeles med sine 15 poeng. I morgen er det all grunn til å følge med. Da skal det konkurreres i rytmisk sportsgymnastikk.